President, billig retorikk om busser styrer ikke landet. Norske jobber har dårlige kår fremover, for vi har dessverre en regjering som ikke forstår seg for rammebetingelsene for de som skaper arbeidsplasser i samfunnet. Mange av disse blir snarere utsatt for simpel retorikk og populistiske utsagn, og havner i båsen for de rike og usympatiske. Å lese saksgrunnlaget, hvor regjeringen sterkt vil begrense adgangen til innleie, det er en egen stilstudie i en grunnleggende mistillit til de som skaper jobber i samfunnet. Det lover ikke godt, for vi trenger at det skapes flere jobber. Det er derfor overraskende at regjeringen velger å øke arbeidsgiveravgiften, for det er å skattlegge kompetanse. Og det er norske jobber som rammes av dette. JB Maskinering, Envirex og IKM på Jæren har henholdsvis 18, 73 og 2400 ansatte. Dette er hjørnesteinsbedrifter i Rogaland, ulike i størrelse, men med et betydelig vekstpotensial. Nå tvinges de til å bruke overskuddet til å betale en ekstra skatt på kompetanse, heller enn å investere i ansattes kunnskap og moderne teknologi. For bedriftene er det millioner som går til denne økte skatten på kompetanse. Det hindrer vekst, og det rammer de hardt. Geir Pollestad mener i Stavanger Aftenblad at arbeidsgiveravgiften er et nasjonalt anliggende, og at det er søkt å beskrive det som en Rogalandssak. Pollestad har tydeligvis ikke forstått hvor hardt dette rammer bedriftene i Rogaland. Faktisk så hentes hver 5. krone fra bedrifter i Rogaland, og bedriftene våre betaler dessverre en høy pris for regjeringens pengebruk, hvor de store pengene brukes på fylkesreverseringer og grunnskoletillegg. Neppe løsningen for å ta landet gjennom det grønne skiftet. Senterpartiet prioriterer heller ikke kompetanse når de kutter i bransjeprogrammene, og en kunne håpe at Arbeiderpartiet var våkne her. Et program som løp ut fra partene i arbeidslivet og deres behov, at en skulle prioritere det. En evaluering fra Fafo viser at bransjeprogrammene har nådd målgrupper, og særlig truffet de med lav formell kompetanse, som tradisjonelt deltar lite i etter- og videreutdanning. En viktig del av det å kunne lære hele livet. Nye teknologiske muligheter, globalisering, migrasjon og en aldrende befolkning gjør at endringene er hurtige, og behovet for omskolering og kompetansehøving vil være økende. Vi må jo investere i mennesker og gi dem mulighet til kompetansepåfyll og legge mer til rette for kompetanseutvikling i arbeidslivet. Det er et varsko når regjeringen nedprioriterer kompetanse i en tid hvor samfunnet står overfor stor omstilling. Skal næringslivet få den kompetansen som er nødvendig i fremtiden, så må det investeres mer i kunnskap og kompetanse, og ikke mindre. Og Høyre prioriterer fortsatt kompetanse i sitt alternative budsjett, og vi vil sterkt advare mot en ekstra skatt på kompetanse. For det er jobberne hos JB Maskinering, Envirex og IKM som betaler prisen for dette.